Men ja, du sa Baneheia, hvor står vi der nå? Nå det jo, eller hva tror du skjer videre? Det som skjer videre jo at ja, Riksadvokaten skal ta en slags beslutning på hva de vil gjøre med saken. Skal de sånn, ja, den saken her blir gjenåpnet for Viggo Kristiansen. Er det noen grunn til at vi skal ta det opp igjen i retten? Liksom? Har vi nok bevis til å mene at han er skyldig? Eller skal vi på en måte bare gå for en frifinnelse og at det blir et kort rettsmøte og han blir frifunnet? Da, ikke sant? At den delen av dommen som gjelder disse to jentene blir opphevet for Kristiansens del. Og så er det da helt umulig å spå egentlig, hva som skjer der. Og jeg er egentlig litt vanskelig å spå om når det skjer også, for at jeg tror vi kan tenke oss at det tar en stund altså. Så hva er ståa da? Altså, hva er det, og det har jo versert lenge sånne der, sånne konspirasjonstråder og artikler altså, om at Viggo Kristiansen er helt uskyldig, og man har stilt spørsmålstegn med ting han, med tidligere beviser og alt mulig sånt. Altså, hva, er det noe, kan du si noe, hva er, liksom, er, finnes det noen, i hele tatt noen ubestridelige bevis mot Viggo Kristiansen, og er det eller alle de fleste bestridelige bevis det som er verdt det nå? Ja, nei, alle er på en måte bestridelige bevis. Altså, det ligger jo på en måte i bevisets natur også. Altså, har du ikke et fingeravtrykk i et blod som er avsatt på den døde som du vet tidspunktet på, så er det ikke noe som er sikkert bevis. Så at, til og med DNA kan jo være planta og forurensa og noe sånt. Sånn at, eller at noen filmer at du skyter noen, ikke sant? Da, det er et ganske sikkert bevis. Det er da vi kaller det indisier, ikke sant? Indikasjoner på at vedkommende har vært i området, på en måte har en forhistorikk som gjør at det kanskje det er sannsynlig, ikke sant? Og alt mulig sånt. Da. Den gangen så ble det jo brukt Kristiansens på en måte oppførsel. Han var en gutt som hadde forgrepet seg på en mindreårig jente. 6 år gammel? Ja, som han ble dømt for. Han hadde tittet inn i noen vinduer og måtte ståka en nabokvinne. Han hadde masse interesse for porno. Ja, vi har jo vært gutter og tenåringer vi også, og er interessert i porno liksom. Men det punktet der synes jeg pusser med mindre, hvis man drar frem og helt eksplisitt sinnssyk porno. Altså hvis man, det ville jo vært liksom naturlig. Men hva er sinnssyk porno? Jeg tror kanskje porno altså, som vi anser som ikke så sinnssyk nå, kanskje var det da. Ja, sant, altså, men porno med simulering av drap da, for å ta et dårlig eksempel. Ja, liksom. Altså sånn der med det å bare dra frem porno som noe abnormt da, det er jo... Det virker jo litt tynt da, at ja. Hvis man kunne peke på noe litt syke greier. Så... Isolert sett så er det jo det da, ikke sant? Ja. Det er jo helt riktig det. Ja. Men det er jo det som er med disse indisierekkene, at du må se det i sammenheng da, og en rett kan jo vektlegge det. De kan vektlegge ting som de vil, ikke sant? Ja, det tyder mer på enn det, og så legger man bort ting og sånne ting. Det er jo det som er fascinerende med retten også. Hadde du ikke liksom å bygge en slags mur, og at hvis du kan stekke på andre ting også, så ser den muren litt mer solid ut, ja. Hvis du kan legge på... Bygge rekken, ikke sant? Ja, ikke sant? Mm. Og det kan forsvaret gjøre, det kan påtalemyndigheten gjøre, på hver sin side. Og jobben deres er jo egentlig å prøve å rive den muren på begge sider. Mm. Men hva er det som taler for da, at han er skyldig, og hva er det som taler mot, sånn helt objektivt? Det som gjennombetalelseskommisjonen da, har påpekt, er at det er som de mener, og det mener hele kommisjonen, at det er påfallende at disse gutta ikke husker at de var i Baneheia den fredagen. De blir spurt, var dere der? Nei, det var det ikke. Og så kommer det fram at de møtte en kar, som har sagt til politiet, at han møtte de i Baneheia, og da, ja, det stemmer. Vi var der den fredagen. Det kommer da fram, ikke sant? Og så er jo på en måte, ja, de glemte det. Ok, det er lov å glemme. Begge to har glemt det. Det er påfallende, mener kommisjonen. Og så er det påfallende da at de ikke er med å leite. De bor i nabolaget, og har en veldig interesse for området, kjenner det veldig godt,
såkalte kjentmenn liksom i området der, og at de synes det påfallende at de ikke vil være med å leite. Og de sier vel noe sånt som at nei, til en kompis som kommer der og sier at nei, vi chiller den her, liksom, eller vi roer den ned, vi drikker kaffe liksom, i stedet. Det mener de er påfallende, men det er jo ikke noe bevis isolert sett for noe som helst, ikke sant? Det høres som en murstein på toppen av mursteinene. Ja, ja det er nettopp det er sånne ting, og så er det da hans historikk da, ikke sant, med disse overgrepene og interessene og sånne ting da. Og liksom aggressiv oppførsel og sånt da, ja, som på en måte bygger ut over det. Og så har du liksom det DNA-sporet som hvor det er funnet DNA fra Andersen, og så er det da funnet DNA på den andre jenta som ikke kan være Andersen, men kanskje noen andre, men hva og hvem det er og hvordan det kom seg dit. Er jo på en måte det tvilen ligger på, ikke sant? Det kan være forurenset på åstedet, det kan være forurenset i laboratoriet, det kan være hva som helst da, at det DNA det kom på den andre jenta. Som kan være Kristiansen, men også 54% av den mannlige befolkningen i Norge, ikke sant? Så det er ikke helt ubestridelig at det var to personer der? Selv om det er DNA der, men det kommer det er jo... Nei, det er det ikke. Altså, hvor fant de det DNA? Det er jo litt ja, restlig da. Det er sånne ting som ikke egner seg på lufta, men det er ikke sikkert nei at det var to gjerningspersoner, men påtalemyndigheten mener jo det, ikke sant? Og da bygger de det på forklaringen til Andersen, og han forteller det, og så bruker de bevisene som på en måte tyder på det, mens forsvaret må bruke da de bevisene som ikke tyder på det. Mm. Nå snakker du som en journalist her. Nå hører jeg du er på jobb her, Torne. Ja, men nå er jeg på jobb. Nå skrudde jeg på den der jobb-hjernen. Ja. Som av og til er god. Men ja, men det er bra da. Når du skal liksom summere opp og være korrekt, så er det jo greit å switche om på den der. Men Jan Helge Andersen, han har innrømmet. Altså det er sikkert at han var på åstedet. At han har vært med på der. Ja, altså hans DNA, og det er sæd. Nei, unnskyld. Hans DNA, nå må jeg være presis igjen, er et kjønnshår som er på den ene jenta. Sånn at det er der. Og det er på en måte det er et godt DNA-bevis, sånn sett. Og pluss at han har erkjent det da. Så da i sum så er det på en måte, ja da, han var der i hvert fall. Jeg vil gjette meg til at folkeoppfatningen av at han er ute nå er veldig, altså det er litt sprøtt. At ja. Han får jo den strafferabatten for å ha... tilstått, ja. For å tilstå, eller for å peke på, gi info til Viggo, er det en blanding? Det er sikkert en blanding. Det er det jo alltid i retten, det er alltid en blanding. Men ja, han har fått strafferabatt ja, på 2 år da. Ja, men altså, alternativet kunne vært at forvaring da. Altså, ja, det kan være. Men det forvaring er jo litt annerledes igjen, for det er på en måte for dømte som de på en måte mener kan gjenta dette. Altså, det er en slags vurdering rundt det da, at det er en stor sjanse for at han kan gjenta ugjerningene. Og da så jo retten at det var det ikke, da, ikke sant, for Andersen sin del. Da, ikke sant, det er en vurdering men, som sikkert kan diskuteres og så videre, men sånn var det nå da. Ikke sant, han har sona sin dom. Han er jo fullsona for drap og voldtekt da. Det er jo et paradoks da, at den eneste personen man er ganske sikker på, det kan jo godt være at man sa dommen at man sa at man var like sikker i begge saker, men da, det virker jo som at den ene saken er veldig mye sikrere enn den andre, men det er den personen som slipper ut først. Da. Ja. Det er jo et paradoks. Da. Ja, jeg skjønner det. Ja. Ja. Og så er det nok, som du sier, stride mot folks rettsfølelse at det er han som kommer ut og så videre, men han har sonet den dommen som samfunnet mener han skal ha da. Og du, i Norge så holder man på en måte ikke folk inne i livsvarig fengsel. Det er også, tror jeg, folk blander mye, ikke sant? Man ser på serier i USA hvor du får livstid, og du får til og med dødsstraff og sånne ting, da. Det sluttet vi med i Norge for mange, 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 mange år siden, ikke sant? Og straff i Norge er jo... Ja, straffen i seg selv er at du blir tatt ut av samfunnet, fra familien din og vennene dine og alt mulig sånn, og satt inn i et rom.
det det som straffen. Mm. Det jo todelt. Det ene at da blir du skikkelig straffet, for det kjipt å sitte isolert i et rom, liksom, eller i et fengsel. Det andre at det preventivt for, eller beskyttende da, for samfunnet, ikke sant? At du tar farlige personer og setter dem inn, i stedet for at de skal gå og løse. Det sånn todelt der. Og så vel straff i Norge i den forstand human da, ikke sant, fordi at den skal gå på forbedring og behandling og du skal bli et nytt og forbedret menneske når du kommer ut, altså du skal jobbe for at liksom, ok, nei, jeg har ikke lyst til å gjøre dette igjen, jeg angrer, og så blir jeg, kommer jeg ut som en frisk person som bidrar i samfunnet igjen da. Man tror om de møtte hverandre i fengselet, vet man om det? Men jeg tror ikke, det jo mange, nei, jeg tror jeg sitter på forskjellige fengsler, ja. Det har nesten vært en studie i seg selv, da. Hvordan reaksjonene på, det er jo blitt litt sånn, det er jo en spekulativ greie, da, men det er jo sånn, man kunne gjort noe fornuftig ut av det, da. Studert det møtet i fengselet. Og sånn, ja, ikke sant? At du... For å få en informasjon. Ja, sånn, ja. Nei, det er liksom ikke en del av, da er jo på en måte saken ferdig, da, ikke sant, når du i fengselet. Ja, klart. Ja. Men gjorde han Jan Helge Andersen, gjorde han et intervju, eller? Husker jeg feil da? Ja da, han har snakket med pressen. Han, siden han ble løslatt, så pratet han jo med en journalist i VG som vi hadde for noen år siden. Og så har han nå gitt et kort intervju til TV2 og NRK 3. Han har det? Ja, det er sånn to setninger liksom. Men hva var motivasjonen for det? Eller er det bare sånn at for at journalisten skal gi seg? Eller? Det vet jeg ikke. Nei. Men hva tror du da? Nei, han har vel et slags behov for å si at det han sa var sant. Nå har jo han fått en advokat som tar over det, og det jo Svein Holden, som er Tom Hagens advokat også, så han får masse å gjøre. Han er travel nå, altså. Ja da. Men, han var jo advokaten som førte saken mot Anders Behring Breivik i retten også, som statsadvokat. Litt han ser med der. Mm. Men sånn, han er østfolding, ikke sant? Ja, det er viktig å få med. Når du har sittet inn i 20 år og får en sånn type ekstremt medieeksponert ting, så er det må jo være ganske sårbart å komme ut med ditt fulle navn og ansikt og skal leve ut i samfunnet igjen. Altså, jeg bare tenker sånn... Med Viggo Sundhjem, mener du? Eller nei, med Jan Helge Andersen har vært ute nå. Jeg bare tenker sånn ja. Der... Folk kjenner den vel kanskje igjen, men han ser nok annerledes ut enn på de bildene som vi kjente den som i pressen den gangen, og så har han jo byttet navn nå. Ja, ikke sant? Det tenker jeg de fleste gjør. Jeg bare tenker sånn folk som er barn av nazister, for eksempel, som har blitt forfulgt og hjult opp og blitt lemlestet og hatt helt forferdelig liv. Mm. De her beretningene er jo helt krise å høre på. Det er jo ikke bra, ikke sant? For da går jo på en måte den intensjonen med straff som samfunnet har da, den går jo bort, fordi da blir du straffet flere ganger, du blir straffet igjen og igjen og igjen og i all evig tid, ikke sant? Fordi vi mennesker er skrudd sammen, sånn. Så det er jo ikke bra. Det er jo også en sånn rettferdighetssans hos mennesker da, som er jo kan være ganske ekstrem da, sånn der, tenk på sånne vigilante ting, sånn borgervern når rettssystemet ikke strekker til, og så tenk alle de superheltserien vi har nå med antihelter og superhelter som fortsetter eller tar liksom over der loven ikke strekker til da. Og Dexter ikke minst da, som jo har vært sånn inspirasjon til for drap for enkelte sånn ganske drøye saker, men altså, det er overraskende at vi ikke har hørt om noen sånne vigilant-tilfeller. Du hører nesten aldri om det, at noen som faktisk gjennomfører det sånn, jeg vet ikke om i USA og sånt, om det har skjedd, ja, men det jeg vil jo tro at liksom noen ble inspirert til å gjøre sånne ting da. Hadde du ikke en sånn gruppe som gikk rundt i Norge, det der Soldiers, et eller annet sånt, det var sånn vigilante... Med pedofile, da? Nei, var det det? Nei, det husker jeg ikke. Jeg husker ikke, men det slo meg nå. Det var en sånn vigilante gruppe liksom, som var sånn som MC-folk liksom, som gikk rundt. Men nei, vi har ikke det, for at så nordmenn tror jeg liksom, vi er... lovlydige borgere, og vi på en måte stoler på systemet og tenker at ikke sant, det er noen andres jobb, og så har du liksom den der korreksjonen, som er den sosiale korreksjonen hele tiden, ikke sant? At vi skal være mest mulig like og føye oss etter de reglene som vi som samfunn har laget, både skrevne og uskrevne regler og sånne ting. Det funker da, så vi har ikke hatt behov for de store borgvern-tingene og sånne ting. Og vi er, hvis noen prøver seg da, du kan se det for eksempel på sånne, jeg vet ikke, hvor bor du igjen?
rett der ute på Fornebu. Ja, ikke sant? Har dere en egen sånn bygde Facebook-gruppe for vi som bor på Fornebu-gruppe? Jeg har min egen, jeg ser. Ja, du har sikkert ikke det. Jeg nattravner ut alene med pompagler. Vi som bor i Spydbar, vi har sånn vi som bor i Spydbar-gruppe, og alle bygder har det. Sånn. Hvis noen da prøver seg på at hva har skjedd, hvem har kjørt ned det trafikklyset, eller et eller annet sånt greier, og så får de korreksjon der også, ikke sant? Mm. Sånn, det er hele tiden, det er sånn korreksjon hele tiden på det. Det er på en måte en sånn fin selvjustis rundt det, liksom. Og så bare, kanskje jeg skal ringe politiet eller kommunen i stedet for å sitte her og rante på Facebook, ikke sant? Og så du får den der tilbakemeldingen da, ganske sånn kontant liksom, men hvorfor er det ikke strødd i veien min, liksom? Så, men det hjelper ikke at du sitter og roper på det på Facebook, du må ringe dem som strør da.